Her har vi Haizun sin siste modell. Det en elektrisk UTV med litiumbatterier. Og i og med at det litiumbatterier, så gjør det at vi får en rekkevidde som vi ikke har hatt tidligere. Det som kanonbra med denne her, at den har jo en rekkevidde under ideelle forhold til på 10 mil. Elektrisk i byggebransjen, det er tøft. Og sitte her, varmeapparatet på, ikke noe støy, og kjøre til og fra på en anleggsplass, helt magisk. Vi har vært ute og kjørt i dag, minus 4-5 minus, så holder den i hvert fall i 50 kilometer. Og den har en kapasitet, eller en hastighet da, på 60 kilometer i timen. Og det den begrenset til fordi det en T3B, så denne her registrert som traktor. Modellen som vi har her en av fem. Det satses vanvittig på elektriske kjøretøyer, og vi ser jo at det fremtiden. Kundegruppen her entreprenører eller profesjonelle brukere. Og vi har derfor valgt å ta den inn nå i første gang som en fireseter. Denne her da også godkjent for kjøring på vei inntil 60 km i timen til fire personer. Og det gjør den jo ypperlig til for eksempel anleggsdrift, tunneldrift og så videre, hvor man ikke får lov til å bruke fossildrevne kjøretøyer. Dette en modell som har høy- og lavserie. Den har firehjulstrekk, den har differensial, så du kan koble ut både foran og bak. Den har også et eco-mode, som gjør at du får ytterligere kjørelengde, fordi at du ikke skal, være for hard på gassen og bruke for mye drivstoff i form av strøm i dette tilfellet. Baksetet. Plass til to, og selv for fete gubber som meg på 1,90, så det vanvittig god plass. Sitter lett baki. Som nevnt tidligere så har vi firehjulstrekk, ut- og innkobling der. Du har difflokk foran, du har difflokk bak. Og ikke minst, man har også en override-modul som gjør at hvis du skulle stå for eksempel i en grop og ha behov for ekstra krefter. En utrolig kjekk sak også at laderen sitter integrert på kjøretøyet. Det betyr at under her så sitter en vanlig stikkontakt som du plugger i veggen hjemme. Og den kan du faktisk bruke på en 10 ampers treg sikring. Fantastisk bra på den modellen her at det justerbare dempere. Dette et produkt som for profesjonelle brukere og som en arbeidsmaskin. Det betyr at vekten kan variere mye. Og da å ha mulighet til å justere dempere og tilpasse det til den enkeltes vekt og behov ekstremt viktig. Og det justerbare dempere rundt baut, det vil si på alle fire dekken. Typisk brukere av denne her profesjonelle brukere. Det for eksempel golfbaner, det kan være dyreparker, og ikke minst bygg og anlegg. Vi ser at det en ekstrem fokus på elektriske kjøretøyer i anleggsbransjen, og dette her med på å gjøre at du kan vinne anbud, fordi du faktisk får snittet ut miljø, eller maskinparken med elektrisk drevne kjøretøyer.